Amen. Halleluja! Yes, halleluja! Vi er ute, og så deler vi ut det glade budskapet som handler om jula, vet du. Yes. Vet dere hva jula betyr for noe? Hva det for noe? Jo, det skal, jeg har lyst til å fortelle det, for at det jula, vet du, da ble Jesus Kristus, han ble født. Amen. Amen. Og da får vi feire jul, vet du. Halleluja. For at det var Gud som ga oss den julegaven, og det var Jesus Kristus. Amen. Ja. Amen. Så det det vi feirer jula på. Halleluja. For det, fordi at når Jesus kommer, det så masse som i Jesus, som han har tatt med seg. Og han en kjempegave til oss mennesker, forstår du. Amen. Det handler ikke om juledissen så mye. Halleluja, nei. Det var noe tull, det noe ræl, som djevelen har puttet inn. Må ikke tur på han, vet du. Amen. Men Jesus, vet du, han kom for å gi oss liv og overflod av liv. Du kan ikke få noe bedre enn det, vet du. Overflod av liv, det har han masse glede og kjærlighet, vet du. Og så du har alt, du misser ingenting. Halleluja. Det det som Jesus veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Faderen uten ved ham. Og når Jesus veien, så går vi på veien, så. Halleluja. Og du som ikke har tatt imot Jesus, ikke på veien. Du mangler noe. Halleluja. Det som han sa. Det at Jesus ble født her i denne verden her, for å ta den forbannelsen som i verden. Det masse forbannelser i denne verden, og det han kom inn med Satan. Satan verdens Gud, som holder menneskene nede i sykdom, fattigdom og elendighet. Det Satans plan. Men Gud har en annen plan til deg. Og det at du skal komme inn i rikdommen, jo, inn i velsignelsen, forstår du. For Jesus, han tok forbannelsen på seg, for han døde på korset. På den måten som forbannelsen, forstår du. Halleluja! Og da slipper du å gå med forbannelse. Halleluja! Så du kan bare innta velsignelsen, og det gjør med å ta imot Jesus Kristus. Amen! For at det bare han som billetten, og frir deg fra forbannelse. Så slipper du være syk, du slipper å være fattig og alt det der. Og du har et evig liv og på vei til himmelen. Amen! Men alle sammen har et evig liv. Det må vi ikke glemme. Så at du som ikke har på vei til himmelen, du er på vei til helvete. Det sannheten, og det leit. Men sånn det bare. Så at du bare tar imot Jesus, så kommer du til himmelen, forstår du. For det sånn skapeverket Halleluja, Jesus. Satan kom inn i den verden for å ødelegge mennesker. Og vet du hvorfor? For du og jeg vil ikke ligne på Gud. For vi skatt i hans bilde, forstår du. Det klir lik Gud. Og Satan han hater Gud, forstår du. Og derfor så vil ødelegge menneskene. Og det derfor han her. Uansett om du tror på det eller ikke. Det det samme. For det finnes. Amen. Det er mange som har sagt til meg det som sier at når du slutter å mase, det finnes ikke noe helvete eller himmel. Eller Gud. Nei. Jeg pleier å si, forsvinner det da. Når du tror ikke på djevelen eller helvete. Forsvinner det da. Nei, det gjør ikke det, vet du. Det bare det at det samme som du sier til meg, at jeg har 7 millioner på kontoen min, jeg sier det. Så sier jeg til deg at jeg tror ikke det på deg, ja. Forsvinner de 7 millioner da? Nei, det gjør ikke det, vet du. Jeg liker mye det, uansett hva jeg tror. Det sånn det her, vet du, med himmel og helvete og Gud og alt det der. Det like eksisterer, like herlig for det. Det bare det at du, min venn, du bare lurer deg selv og ikke gjør det. Halleluja! Så sånn det bare. Så Jesus god, han elsker oss alle sammen. Og det livet evighet. Halleluja! Han har en god plan for deg. Han elsker deg av hele sitt hjerte, og det beviste Gud. Når han korsfestet sin egen sønn. Han sendte sin egen sønn inn i døden for at du kunne få det evige livet med ham. Og det valget ditt, min venn, forstår du. For at vi alle har en evig liv. Det handler om at Adam ble skapt av Gud. Det evig liv inn i Adam, så ble Adam, han ble en ånd, og han har en sjel, og han bor i en kropp. Og når du Adams datter og Adams sønn, så har du også, du en ånd, du har en sjel, og du bor i en kropp. Du kan ikke fornekte det der, skjønner du. Det bare sånn. Jeg vil si det også, at din evighet har startet. Det kommer ikke til å slutte, det kommer ikke til å ende noe sted. Vi bare på veien i en evighet, forstår du. Hva starter ditt valg? Du må velge å velge Jesus Kristus. Du kan ikke velge noen annen, for du som ikke har Jesus Kristus. Det Bibelen sier at dere har djevelen til far, sier Bibelen. Og det veldig alvorlig. Fordi du har en djevelen til
ikke far som din far, så har du Satan som far. Og Satan Gud i denne verden her. Jeg liker ikke å si dette her, men det sannheten. Jeg er løs å komme sannheten. Det fordi at jeg elsker deg, og Gud elsker deg. Jeg vil at du skal gripe tak i den sannheten som jeg har fått tak i. Så snudde mitt liv rundt om. Halleluja. Og det til deg, min venn. Det den gaven jeg snakker om, som under en magran. En gave som ikke du kan matche med en gang med din lommebok. Det ingen som kan kjøpe som gave som Gud har gitt denne verden her. Det hans sønn Jesus Kristus. Det den vakreste gaven som finnes, som ble gitt julaften da Jesus Kristus ble født. Halleluja. Når du tar imot den gaven, så har du et evig liv. Amen. La deg ikke lure av Satan, for Satan han hater Gud. Derfor så gjør du det også, for du har hans tanker. Satan hater Gud og Jesus. Derfor så vil ingen menneske ta imot Jesus Kristus. La deg ikke lure av han, for Satan vil ha deg i helvete, men Gud vil ha deg i himmelen. Det kamp om i ditt liv. Halleluja. Men veien Jesus, veien enkelt. Det bare å ta imot Jesus. Halleluja. Og han helsker deg av hele sitt hjerte. Amen. Nå vil jeg bare avrunde og si, jeg elsker deg, alle. Jeg ønsker deg veldig god jul. Og så må du ha en velsignet godt nyttår. Amen. Amen.